Stavanger, the most beautiful city in this world. Jeg har mottatt en samling med nye fine videobilder fra Stavanger, hvor du har blitt riktig bra. Skyfritt er det jo ikke, men det er i ferd med å bli det, og temperaturen har kommet opp i 11 grader. Så det er jo mye bedre enn hva vi har her da. Rekt nok er det ikke 11 grader her, det er vel rundt 20. Men det regner her i Merida, så det er mye finere å være i Stavanger. Jeg bare overlater resten av lyden til vindsusen og contentum-lyden. Ha en riktig, riktig god søndag i Stavanger, det fortjener dere. Så nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut og utlovet vesentlig.